Ja, hei folkens. Pinslerne, så kjører jeg med en tur der i Sunnaren for å lodde litt stemninga på Osvaner i Sunnaren. Gjorde jeg. Fin værsdag, sola seg inn og starta opp og kjører nedover og kom til Skeikrysset. Der ble det bråstopp når jeg svinga til mot Skei. For der drev han på med potetsetting. Det var Øyvind Holte som kjører traktoren. Og han hadde med seg han Lars Holte og Even Hyllbakk bak på potetsetteren. Øyvind Holte, forklar litt hva dere holder på med på Skei her. Nå holder vi på å sette potet åtna Kirsti og åtna Holger oppi gard på Skei her. Og vi er to gutter som er med og sitter attpå her, han Even og Lars. Og når vi er ferdig her, så skal vi fortsette over bortåt med, da. Og det er nå ikke så mange som holder på med så her poteter lenger. For det skal nå spretes, og det skal nå vedlikeholdes utover sommeren, og da er det ikke noe økonomi til det. Men det er en sjarm å ta gang i potetaken og finne nypotet til sin egen åker, tykker jeg. Og så litt når det blir potetopptaking historisk. Jeg drev nå kjær potetopptakeren, det var en 60-70 år, fore rundt bygda. Og da var det kaffelag borti potetåkra. Og det var et høydepunkt da, at man fikk med seg så her kaffelagene omkring. Så nei, så ikke så mange som hjalp med det. Forklar litt den far og igjen for seg her. Vi er midt sentrum her. Gul gardsbygninga med Holger og Kirsti. Og det er litt jeg tykker det er litt gøy å sitte her og sette potet, for det at det er ikke så mange som vet oss her, og alle bilene og heva seg inn i bilen, de snur og ser borti potetåkeren. Og vært her flere år, og delvis vært her når bussene for forbi. Og alle heva inn i bussa, de snudd borti potetåkeren her. Ja, for det her er ikke dagligdags? Nei, det er ikke dagligdags. Nei. Lenger. Det var jo sånn før at naboen gikk jo i lag for oss, og de hadde jo en sette her, og så den ble jo fordelt på flere gårder. Var det sånn i Sunndal òg? Ja, det var likeens i Sunndal òg. Spesielt ta med opptaking. Da gikk vi i hell hop, men når det kom så langt at vi fikk sette her, da, så var det en sette her som gikk på omgang, ja. Og vi sette potetene, og så når vi tok opp potetene, da var det kanskje det vi tok en dag og tok opp potetene hans, og så bruker vi neste dag, og da var vi opp hånda, så vi hjertestått hele grenda på det. Så, men tida har forandres, og sjøl så lytter jeg ha potet på middagsbordet hver dag. Og kjøleglad hvis jeg finner noe kald potet inni kjøleskapet på kvelden. Potet har vært en tradisjon fra lang tid tilbake. Ja. Den er jo på tur ut, da. Han er på tur ut. Ungdommen bruker ikke potet lenger. Er det pasta? Det er pasta, det står seg på. Ja. Og poteter historisk, så berget han og hun mye liv. Atover han og poteter, så var hovedingrediensene lag med annet. Tror du poteten kommer tilbake? Nei, jeg tror ikke det. Det er for arbeidsomt. Altså, dem som litt driver stort. Og det ja, jeg håper at hun kommer igjen. Men jeg er nå ikke noe særlig glad til disse importpoteter. Det var nå senest her en dag jeg var oppe og kjøpte noe israelsk potet, men de smaker ikke. Hva er det som kan ikke at det er så dårlig potet egentlig? Er det transporttid, lagringstid i forhold til det du lagrer hjemme? Ja, jeg tror nå det er tid, og at kvaliteten på potetene blir mye bedre enn når hun ligger inn i en gammel kjeller med jorden på. Og til mert. Og det er klart at det blir en lang transport, og de blir pakka, vaska og pakka. Og pakka i plastikk mye. Da. Nå er det nå kommet litt mer papir, det er noe mye likere, så de får litt mer pusting på det. Men jeg tror nå det her med litt tid fra det opptikket til forbrukeren får opp.